har nå landet da i denne indianerleiren, for å si det sånn. Og dette er en bonus på turen som er nesten helt uvirkelig. Vi har kommet til da en uke, 10 dagers camp for indianerne, som er sånn spiritual gathering. Og flyveren, han har bare banket inn flyet baklengs på stranda. Da er du plutselig i en indianerleir. Ja, dette er bra, altså. Hvor er den overgangen fra Sunna til en indianerleir? Du, det er omtrent det samme. Det er ganske likt. Jeg vet ikke, det er det. Ja, det er ok. Ja, jeg må gå. På bingo. Bingo, ja. Det blir litt tungt, det. Hi, how you doing? Good. Yeah. You made it. Caribou head, they're cooking. Oh, yeah, caribou head. Cooking caribou head. Yeah, and dry meat. Oh, look at that, dry meat. Try some bannock? Sure. Yeah. They never turned down bannock. Yeah. Yeah. And they built a cabin somewhere over between here and Sandy Lake. Mm-hmm. You are able to talk a little bit? Yeah, I like talking. Oh, good. Thanks. Yeah. Okay. Well, I left the tube. I went down to the tube. Oh, is Antoine there? Antoine's down there. Oh, did he get to meet him? Yeah, we went there. Maybe 10 years ago or something. Maybe longer. There was a guy from Norway who called me, and he said there was a guy that used to live here, like amongst our people, and he used to travel around with his one of Antoine. Yes. Antoine Manu. Yes. And Mercado. That's his dad. Marlene. Ja, han tok litt av bildet. Hva? Han som reiste sammen med Helge Ingstad, han antok. Det er faren hans, ganske sikkert. Ja. Tantoy Malou er en av Stein Tree. I 1899. Marlou er min navn. Ok. Hva sa du? Antoy Malou. Malou, yeah. Like Malou is the chief, yeah. And his dad before that, yeah. His name was Trentu. He's with the same chief. Yeah. But anyway, thank you.
indianerlandsbyen enda og venter på piloten vår. Og Kim. Og Kim. Pilotene våre. Kim er da samme. Vi vet ikke hvor han er. Og vi er nå litt usikre på om enten han blir til en totem, eller om han skal henge en totem, eller om han skal da være her sammen med en annen dame kanskje natt. Vi er litt usikre der. Men vi skal i hvert fall være veldig glad hvis piloten kommer. Da kan vi dra videre. Det er Kim som får for de da. This is your first time to Canada? This is the first, my first time to Canada, yes. Yeah. So anyway, they got a book, a real nice book. And you should see some of the pictures he's got. Beautiful pictures. Du fornøyd? Ja, du angrer ikke? Se her. Elve som kommer nedover, og så har du camp. Du angrer ikke, Per Leinar? Nei, fy faen. Unnskyld, fy filler. Jeg gjør ikke det, altså. Det her er en fantastisk start på en tur som blir helt knallfint. Dette blir bare bedre og bedre. Det blir helt figreier snart ikke. Nå gleder jeg deg til fiskebjørn. Kara. Nei. Den gamle dassen. Gå forover nå, gutter. Snowdrift River, and I circled this lake. Yeah. That's the lake I told you I've been in before. Yeah. I put two empty drums right here. Yeah. And then we landed on there. I think it's this lake here. Yeah. Now I looked at going here. You can't go very much further. No. It's so shallow. Yeah. You know, you can't even take a boat in here. No. So, but from here down, it's okay, I think. Yeah.